Buonasera, ricchi guquel, benvenuti all'Istituto Italiano di Cultura in diretta web. Hjertelig velkommen til det italienske kulturinstitutt i på nett, i direkte strømming her fra vårt kontor. Sånn det blitt i disse dager, hvor vi ikke kan enda møtes så veldig mange av oss, i hvert fall samtidig. Fysisk. Da det veldig fint at vi har denne moderne teknologien, og da likevel kan møtes via skjerm, og at vi da kan gi noen italienske kulturelle input her fra vårt kontor, ut til det ganske land. Det jo ekstra kjekt med denne typen arrangementer på nett, at vi da når ut til hele Norge, i hvert fall i teorien. Vi håper mange av dere som ser på, ikke bare fra Oslo, som alltid hyggelig selvfølgelig, men at det også vi når ut til ja, små og store steder rundt omkring i landet. Vi skal altså fortsette med vår serie om italiensk kunsthistorie. Vi fremdeles i renessansen, som vi ikke ble ferdig med forrige gang. Så nå det del 2, og vi skal snakke om høyrenessansen og konsentrere oss om de store kunstnerne på 1500-tallet. Og det selvfølgelig vår, hadde jeg nær sagt, som jeg også har kalt henne før, huskunsthistoriker Paola Borigana, som skal fortsette å gi en innføring i denne, denne tiden av italiensk kunsthistorie. Etter hvert, sånn ut i august en gang, så har vi da endelig kommet til Raffaello, som jo har 500 års jubileum, hadde jeg nær sagt, i våre dager. Altså det 500 år siden i år at han døde, og da har vi tenkt å dedikere en hel kunsthistorieaften til ham. Og det blir altså ut i august, mot slutten av august. Så da tror jeg at jeg rett og slett gir ordet til deg, Paola. Håper dere vil kose dere i kveld, dere som sitter hjemme i stuene rundt i det ganske land. Og så vil jeg bare si en ting til, at foredraget blir jo liggende ute i hvert fall en god stund på hjemmesiden vår, eller på Facebook-siden, sånn at det mulig å også se det om igjen, eller se deler av det om igjen, når man ønsker og når det måtte passe. Ok, god fornøyelse! Buonasera! Hei, hei alle sammen, og velkommen til vår tredje webforedrag, men fjerde foredraget, siden vi begynte i februar. Så det veldig fint for meg. Jeg ekstremt glad og takknemlig, og for meg det en glede å være her og ha mulighet til å formidle faget mitt, som jeg elsker. Og så selvfølgelig jeg veldig glad til å fortsette å snakke om det rike kulturarvet vi har i Italia. Og jeg må også takke dere, fordi det har vært helt fantastiske tilbakemeldinger, og jeg ble veldig rørt og glad å se også at det veldig mange som er interesserte i disse kunstforedrag, og som med på reise, på oppdagelsesreise. Og så det skal vi fortsette med. Så i kveld det ny kapittel. Eller det ikke ny kapittel, det renessanse fortsatt, men det del 2. Så vi har snakket om tidlig renessanse, ung renessanse, og i kveld skal vi snakke om høyrenessanse. Og det veldig, ja, jeg ville bare si at faktisk har jeg lest det en artikkel, nå husker jeg ikke hvor, men hvor det dokumentert at kunst bra for helse. Så ja, når det blir mulig igjen, det bare å gå på museene, og ikke bare i skogen og gå, eller på disse treningssenter. Museet
når det blir mulig. Og disse kunstforedragene, web-kunstforedragene, er også veldig bra for å nyte kunsten. La storia dell'arte italiana. Så, i kveld skal vi da til del 2. Vi har snakket om renessanse, introduserte det omfattede emnet i forrige foredrag, som var en fin reise, og ganske stor reise. Og i kveld skal vi også ha en fin måte å forstå andre delen. Så sist har vi snakket om 400, ung renessanse, og i kveld skal vi snakke særlig om 500, som er høy renessanse. Det vil si mellom 1490 og 1564 omtrent, som er dato Michelangelo døde. Vi skal snakke først om de tre geniene, høy renessanse geniene. Alle som er glad i Italia ofte kan navnet til disse geniene, Leonardo, Michelangelo og Raphael, eller vi sier Raffaello. Og så skal vi også snakke om harmonien i lys og farge med den venetianske skolen. Og blant de viktigste mestre har vi Bellini, Giorgione, Tizian. Og så kommer vi til siste fase av 500, som er manierisme, og da har vi Tintoretto, og i arkitektur Palladio i Venezia. Så det er en veldig, veldig fin reise i kveld også, og da vi må bare repetere litt, fordi på latinsk sier vi repetita juvant. Jeg husker min professor i latin og italiensk og gresk, jeg studerte greco antico, gammelt gresk, han sa alltid repetita juvant, vi må repetere. Det er bare fordi renessansen er et ord som mange bruker, men ikke uten å vite at det betyr gjenfødelse. Og vi så at det kommer fra renasci, gjenfødes, og på italiensk sier vi rinascita. Og den første som brukte rinascita var faktisk vår kjære Giorgio Vasari i 1550. I disse biografier han har skrevet, som er veldig viktig kilde for kunsthistorikeren. Og det hentyder til gjenopplivningen av antikkens filosofi, kunst og kultur, og vi så at det markerer et brudd fra det som ble sett som barbariet i den mørke middelalderen, som er ofte kalt gotikken fra gotene. Og den som sa først at det var mørketider, det var en humanist som heter Francesco Petrarca. Og det er nettopp med Petrarca at vi sier at renessanse begynner. Så vi skal se at det stemmer, at det begynner allerede i 300 med Giotto. Og vi skal se at vi kommer til en sånn utviklingen fram til Michelangelo, som skal da inspirere de nye kunstnere, manieristene. Så vi går videre med reisen. Så bare for å ha det klart i hodet, periodisering av renessanse er viktig. Så vi har fire kapitler, to på det første del av foredraget og to kapitler i kveld. Så ung renessanse, de fedrene til renessanse som vi så sist, Brunelleschi, Donatello, Masaccio, tre, alt begynner i Firenze, og det er Medici famiglie som er de mektige messener. I andre del av 400, som er da 1400-tallet, er det spredning av ung renessanse idealer i Mellom- og Nord-Italia, og de hoffene, eller corti, Urbino, Gonzaga, Montefeltro i Urbino, Gonzaga i Mantova, Fürstestat som er viktig, bystaten er viktig. Og vi så at Piero della Francesca, Andrea Mantegna, Sandro Botticelli var veldig viktig. Dere husker sikkert disse fine Venuser. På italiensk vi sier sei bella come una Venere di Botticelli, så du er vakker som en Venus fra Botticelli. Så Botticelli er
synonym på det estetiske, men vi så også det symboliske. Og så i kveld skal vi begynne 1492. Det er en viktig dato. Lorenzo de' Medici dør, en av de sterkeste messener fra Medici-familie. Og Amerika ble oppdaget, oppdagelse av Amerika, 1492. Det er en begynnelse på en ny fase. Og det er en fase hvor Leonardo, Michelangelo og Raffaello begynner å bli viktige mestere. Og vi skal flytte fra Firenze til Roma, og vi skal se at paven er veldig viktig for høyrenessanse. Og på slutten av 1500-tallet er det senrenessanse. Vi skal nevne det litt, men vi skal ikke fordype oss. Manierismo, det heter, og det er noen som kaller det som før barokk. Så det er periodisering av renessanse. Så alt begynte her. Firenze, den nydelige basilika di Santa Maria del Fiore, med det berømte campanile fra Giotto og det berømte cupola fra Brunelleschi, er symbol på den ekstraordinære utvikling og blomstring i litteratur, kunst, vitenskap fra 1300-tallet til 1500-tallet. Så alt begynte i Dante og Giottos by. I også Toscana, i Petrarca, Boccaccio, Dantes område. Og før vi begynner med kveldens kapittel, det er veldig viktig å understreke og repetere disse renessansens kjennetegn, le karakteristiske kjennetegn. Først og fremst det er den nye interesse for i antikken kultur, antikkens kultur, og som vi så, det var filosofi, menneskesyn, vitenskap, kunst, via humanisme, via humanistene, og gjenoppdagelse av tekster fra antikkens Hellas og Roma. Også fra arabiske områder, også, for eksempel matematiske tekster. Også er det interesse for studien av naturen. Det er en ny måte å se virkeligheten på, som fører til en ny måte å fremstille, så naturalisme og illusionisme i renessansens billedkunst. Så ja, det er derfor en økende naturtrohet, og man skulle observere naturen og menneskets anatomi, fysionomi, slik den virkelig var. Så mennesket er i sentrum av verden. Menneskesynet er et viktig fokus på individet, er et viktig kjennetegn. Og så er det også studier om matematikk og geometri, kombinert med optiske lover, førte til utviklingen av perspektiv i billedkunsten. Vi så at perspektivet ble kodifisert av Brunelleschi, som var billedhugger, arkitekt, og også brukt også veldig godt av Masaccio i malekunst, og av Donatello i disse reliefene, som er helt utrolig. Så perspektiv er viktig. Og så er det utvikling av nye teknikker, som for eksempel oljemaleri. Ikke bare tempera er brukt, og faktisk vi skal se at takket være disse flamske malere som kommer til Italia, og de italienske malere som kommer til Flandre, til nåværende Belgia og Nederland, det er en sånn utveksling, og det er lettere å fremstille virkeligheten når man bruker oljemaleri. Vi skal se at i Venezia blir det veldig viktig, i Venezia bruker de oljemaleri. Og det som er veldig fascinerende med i kveld, det er at fra tre paneler blir det bruk av lerret. Så i 400 oljemaleri og maleri, og i 500 lerret. Og kjennetegn som er veldig viktig for oss og for kunsthistorie, det er viktigheten av disse mektige mesenene som har vært veldig, veldig
ja, veldig viktig for å promotere kunst, og de har vært for eksempel disse innflytelsesrike familier som Medici i Firenze, Gonzaga i Mantova, Este i Ferrara, Visconti og Sforza i Milano og Montefeltro i Urbino. Men vi må ikke glemme kirken. Kirken var i middelalder veldig, veldig mektig og viktig for kunsten, men også i høyrenessanse. Det er hellige og verdslige bilder som er laget, men vi må understreke at disse ressurssterke pavene som Julius den andre og Leo den tiende er veldig viktige. Så første kapittel i kveld handler om, det er kanskje det viktigste kapittelet når man snakker om renessanse, det er de tre geniene. Og man sier at man oppnår harmonien, så det er en ny virkelighetsmåte å fremstille i kunst, og vi når harmonien med disse tre store kunstnere. Og alle disse kunstnere har vært innom i Firenze. Alle har studert eller ble født i Firenze, så Firenze er la culla del Rinascimento, Rinascimentos vugge, det er der man må til for å forstå det nye språket, det nye kunstspråket. Så det er, ja, det er faktisk i Firenze, ung renessanse og disse kunstnere går til for å ha en formasjon for å bli, ja, studere og utvikle seg. Men i høyrenessanse, så i 1500-tallet, er det Roma som blir den nye hovedstad. Så Firenze og Roma er viktig, begge er veldig viktig. Det er faktisk i Roma vi finner de viktigste verkene fra høyrenessanse. Dette henger sammen med at pavene, som for eksempel Julius den andre, som var en della Rovere, og Leo den tiende, som var en Medici-pave, hentet inn de store renessansekunstnere, som for eksempel Michelangelo, Buonarroti og Raffaello. Så fra Firenze de hentet dem til Roma. Så i kveld skal det handle faktisk om tre byer. De tre høyrenessansesbyer, som er, dere ser på bildet, kanskje dere kjenner igjen litt. Vi skal snakke selvfølgelig om kunst i Roma. Renessanse hadde en betydelig effekt på Roma, og byen, selvfølgelig, hvor det ble gjort mange viktige arkeologiske funn, og som ble utsmykket med strukturer i den nye moten all'antico, og ble deretter ombygd av pavene på 1500-tallet. Dere kanskje husker at Roma ble forlatt på et tidspunkt av pavestaten, fordi de flyttet til Avignon, men når de kommer tilbake, det er akkurat da de begynner å bygge en ny Roma, en ny stor Roma. Så de finner ut antikkens skatter, og de bygger en ny stor hovedstad. Og som vi så i del 1 av foredraget, hoffene var veldig viktige, og de store familiene var veldig viktige for spredning av renessansens kunst og idealer. Vi så at Urbino var en fantastisk rik hoff, Mantova fenomenal, og Mantova i Lombardia, veldig nær Emilia Romagna og Veneto, så en fantastisk område å besøke, veldig flott by. Og Ferrara, nydelig by, Rimini også, Malatesta, familie var i Rimini, men også Milano. Så det bildet dere ser midt på, det er castello, il castello Sforzesco i Milano. Og Milano har hatt en stor rolle i utviklingen, særlig takket være kunstnere som Donato Bramante. Dere husker sikkert siste bildet jeg viste sist. Det var de som har vært med på hele maraton. Det var l'abside, absis, kor fra Santa Maria
nå har jeg et ja, det er sånn kirke, Santo Spirito. Det er San Satiro, unnskyld, San Satiro. Nå var det mange ting i hodet. San Satiro i Milano, og Bramante lagde en illusjon som var helt fantastisk. Så det var illusjon av en apsis, men det var bare maleri, det var flate, det var ikke veldig stor. Så Donato Bramante har vært viktig, han var fra Urbino, det er en viktig arkitekt. Og Leonardo da Vinci. Så Milano er viktig som mellom siste del av 1400-tallet og 1500-tallet. Og det er hertugdommet i Milano, og det er Sforza-familien som er viktig i denne tiden. Renessanse hadde også en stor betydning i Venezia. Siste bildet, dere kjenner sikkert igjen, Palazzo dei Doggi. Doge Palace og San Marcus Campanile tårn. Og der var det rester av gammel gresk kultur som ble samlet, som ga humanister og intellektuelle nye tekster å studere. Så i den mektige og brede, fordi de hadde veldig store territorier, republikken kalt Serenissima, utvikler seg en malerskole som fokuserer på bruk av lys og farger i maleriet. Vi skal se det i venetianske skolen. Så de byene. Men Roma først og fremst. Så Roma er den nye Firenze. Høyrenessanse regnes vanligvis fra ca. 1492. Vi snakket om den dato. Og gradvis forskyvning av tyngdepunkt fra Firenze til pavebyen Roma og fyrstedømmet Milano. Disse byene var preget av en hoffkultur med en tydelig over- og underordningsstruktur. Paven hadde flyttet fra Roma på 1300-tallet, og byen ble raskt en provinsby uten økonomisk driv eller kulturell oppdrift. Så det var ganske nedtur i 1300-tallet i Roma. Det var få innbyggere og ganske fattig. Men da paven vendte tilbake på 1400-tallet, ble det lagt store planer for modernisering av byen, urbanistiske prosjekter, utsmykningsprosjekter, både byplanmessig og i form av kunstnerisk utsmykning. Så det er en veldig, veldig viktig periode. Roma ble da et økonomisk sentrum igjen på begynnelsen av 1500-tallet, og paven Julius den andre de la Rovere var en handlingsmann, og han ville ha Bramante i Roma, han ville ha Raffaello og Michelangelo. Han hentet de største som fantes i denne perioden. Veldig bestemt. Og Roma er Caput Mundi, vi sier, la capitale del mondo. Roma var Romerrikets hovedstad. Vi må tenke på at Romerriket hadde et veldig bredt territorium, nesten hele Europa, og deler av Nord-Afrika og deler av Midtøst. Så Roma var et stort hovedstad i antikken. Så det er på en måte paven vil komme tilbake til den storhet, antikkens storhet, og faktisk Roma er veldig viktig for antikkens kunst og arkitektur, men også middelalder, det er mange middelalderske kirker, også veldig viktig for høyrenessanse og barokk. Hvis dere liker Caravaggio, Bernini, Borromini, dere må reise til Roma. Så er det magisk å være i Roma. Man tråkker på historie i Roma. Så i Roma er det umulig å ikke bli fascinert og påvirket av antikken. Og vi så at i renessanse er antikken en ideal og modell. Og på kunstens område så man også til antikken som ideal og modell for etterligning. Formmessig, først og fremst, men tiltagende arkeologisk interesse for klassisk stil. Innholdsmessig også, ikonografisk i temaer og symbolsk. Det var dyp fascinasjon for gresk og romersk mytologi, alle disse gamle tekstene. Teoretisk også,
i form av en økende produksjon av kunstteoretiske traktater. Leon Battista Alberti studerte Vitruvius, Lorenzo Ghiberti også studerte noen gamle traktater. Og nede ser dere store mesterverk fra antikkens kunst, Laocoon-gruppe fra hellenistiske perioden, Apollo del Belvedere, Belvedere Apollo, og så har vi Augustus prima porta. Dere husker det første foredrag her på instituttet snakket vi om keiseren Augustus, og den berømte kuppelen sette fra den innerst i Pantheon. Så en helt fantastisk by hvor disse marmorer, som var ofte kopier av statuer, romerske kopier av greske statuer. Og her har vi Laocoon-gruppen, som er fra omkring 150 før Kristus, for vår tid. Og det er en veldig tragisk fremstilling. Motivet er den trojanske presten Laocoon og hans to sønner som drepes av slanger. Laocoon var prest, og han hadde forstått at grekerne ville erobre og hadde en plan for Troja, og da ville han si fra, men gudene sendte disse slangene, og det ble en veldig dramatisk død, og man ser det i ansiktsuttrykket og disse bevegelser i kroppen, og det var en av de skulpturene som ble mest, som vakte oppsikt og inspirerte de fleste renessansekunstnere, blant annet selvfølgelig Michelangelo, som var uvedsakelig bildhugger. Og den ble funnet i Roma i 1506 og tilhører nå Vatikansmuseet. Og jeg har lest at Michelangelo var på stedet når de fant en arm, og så fant de disse hårene, og det ble en sånn mye spenning. Så det er fortsatt mulig å se det i Museet Vatikan, i Vatikanmuseet. Så kunst i Roma var preget av antikken, av storheten til det romerske riket, romerike, men kunst var også preget av historie, kristendomhistorie. De første basilikaer, de første kirkene, var i Roma, og pavene ville ha en gjenfødelse av Roma, på en måte, rinascimento. Julius den andre var en fantastisk, en ganske rar og bestemt mann, krigfører også, men også en fantastisk mesen, og bestemt mesen. Så han spurte Michelangelo å male de berømte freskomaleriet på det Sixtinske kapellet. Han spurte Bramante om å bygge igjen og ha planer for St. Peters kirke, og den fantastiske San Pietro i Montorios Tempietto, som ble bygget i 1502. Og så Rafael, vi skal snakke om Rafael i august. Han skal ha et foredrag bare på seg selv, heldigvis. Fordi det er 500 år siden han døde. Men også de andre pavene, Leo den 10. var også en medici og var veldig interessert i disse store prosjekter. Så det er kirkens og pavenes makt er veldig viktig. Men hvem var disse tre geniene? Geni del Rinascimento, hvem var det? Det var faktisk den trio her også, tre kunstgenier som var multitalente. Leonardo da Vinci, som er eldste, Michelangelo, og så yngste er Raffaello. Jeg sier Raffaello, men jeg så at på norsk sier vi Rafael, men det går bra hvis jeg sier Raffaello. De første teoriene i 1500-500, det vi kaller 500, men det er 1500, kalles Rinascimento Maturo på italiensk, og på norsk sier vi Høyrenessanse. Og
det er blitt så viktig takket være disse nyskapinger fra de tre kunstgenier. Alle tre møttes i Firenze på slutten av 1400-tallet. Og som jeg sa, Firenze var skolen. Det var der man så på alle disse revolusjoner av Giotto, revolusjoner av Masaccio, Donatello, og Brunelleschi og Ghiberti og alle de andre som var med for å skape en ny kunstspråk. Dere ser her tre bilder, og dere ser at Michelangelo, som har både vært maler og arkitekt og skulptør, er faktisk en som representerer mest skulpturen i høyrenessansen. Og Leonardo har vært en maler også, og det er noen veldig viktige malerier vi skal snakke om i kveld, men han er først og fremst en som representerer tegnekunst, il disegno. Så Leonardo il disegno, Michelangelo skulptur, og Raffaello har det malerkunst, som er veldig, veldig hans spesialitet. Her har vi selvportretter, så disse store geniene, disse tre store skapere av høyrenessanse, som var samtidige kunstnere, har fremstilt seg selv, og vi ser en litt eldre Leonardo da Vinci med en veldig lang skjegg. Han hadde alltid en utseende som var litt original. Han var en, på italiensk vi sier, antikonformista. Hadde masse fargete klær og var litt sånn original, en original, og lang skjegg og lang hår. Og så var det Michelangelo på midten, og vi ser at det er en ganske alvorlig blikk, og det var en ganske urolig mann, Michelangelo, fascinerende, mystisk personlighet. Og så var det Raffaello, og her er det en ung Raffaello, og Raffaello levde ikke veldig lenge, han døde allerede 37 år gammel, og her ser dere at han var vakker, ung og full av talent, og de levde og skapte mange nye, originale og usedvanlige kunstverk i perioden mellom 1400-tallet og 1500-tallet. På italiensk vi sier il periodo a cavallo, så mellom de to århundre. Tre genier og tre svært forskjellige personligheter. Det er det som er også veldig fascinerende. Og det som jeg synes er veldig fascinerende med kunsthistorie, og jeg håper dere også, det er at det er et veldig tverrfaglig fag. Det er faktisk, når man studerer kunsthistorie, er det veldig viktig som sagt å studere historie, konteksten, geografiske konteksten er også veldig viktig, og viktig å ha litt peiling om litteratur, og i denne perioden er det veldig viktig å vite hva vitenskapsutvikling, hvordan var utvikling i vitenskap og filosofi, og så er det musikk, renessansens musikk er fantastisk. Dere har sikkert hørt om Palestrina. Så det er for å forstå disse kunstnere er det veldig viktig å ha en sånn tverrfaglig blikk, og ja, så det er veldig viktig, og det er enda viktigere i renessanse, fordi de var tverrfaglige, de kunne flere fag samtidig. Leonardo da Vinci, dere ser, er yngste, født i 1452 i Firenze, Vinci, vicino a Firenze, og han er sikkert den mest kjente av renessansekunstnere, og trekkes ofte frem som et eksempel på det typiske renessansemennesket, universal geniet. Min sønn på 7 år sa, mamma, hva er en geni? Geni er en person med talent, med en sånn, og universal geni med talent, på flere områder. Han var ikke bare var maler, men også arkitekt, scenograf, billedhugger, ingeniør, oppfinner, anatom og kunstteoretiker. Han var også designet også klær, han har laget instrumenter, musikkinstrumenter, og var musiker også, så helt utrolig. Han var begavet,
med en usedvanlig rasjonalitet og en trang til å tilegne seg kunnskap. Hun sitter i konosjere, veldig nysgjerrig og ville vite mer. Og Leonardo hadde til tross for sine begavelser et vanskelig liv. Vi skal se hvorfor. Den eldste Leonardo, så er det Michelangelo Buonarroti. Han også var fra Toscana, fra Caprese, som er mellom Firenze og Arezzo, født i 1475, og han også er et universal geni, som satte ettertrykkelig preg på renessansens kunsten. Michelangelo var både maler, billedhugger, arkitekt og dikter. Han skrev nydelige dikter, så poeta, og behersket alle områder med glans. Han var dessverre også et plaget menneske, veldig urolig, som jeg sa, var sky av vesen, ordknapp og mistroisk. Han ble dyrket som superstjerne, fordi han var fenomenal på alle områder, og også på det. Fordi han var en artista maledetto. Jeg vet ikke hvordan man sier på norsk, men på fransk er det maudit, ja, som plaget og mystisk. Superstjerne i Firenze og Roma, men gikk likevel ensom gjennom livet. Og så har vi en tredje personlighet som er helt motsatt av Michelangelo, Raffaello Sanzio. Raffaello, født i Urbino i 1483. Og han var renessansens glamour. Han var vakker, tidlig talent, sønn av en kunstner fra Marche, Giovanni Santi, vi skal se. Han var sosial og intelligent, og blant de malene som ble trukket mot Roma og pavene. Han hadde veldig tidlig en veldig stor han var kjent, ble kjent, anerkjent veldig tidlig. Han studerte hos Perugino, både i Perugia og i Firenze, det var på samme tid som Leonardo Michelangelo. Og han var yngre, så for han, for Raffaello, har Leonardo Michelangelo vært to store forbilder. Og han på en måte har klart å inspirere, og ble veldig inspirert av både Leonardos og Michelangelos nyvinninger. Vi skal snakke om han neste gang, men det er veldig morsomt å se at på en måte han står i sterk kontrast til den innesluttede Michelangelo. Raffaello likte å ha som stor maleverksted, mange kunstner rundt seg og folk rundt seg. Michelangelo ville være alene og jobbe alene. Så når det er sagt, vi ville ikke ha hatt disse geniene, og vi ville ikke ha hatt de fantastiske mesterverk uten mesenenes makt. Kirken har stort makt og har bak mange av de største kunstnere i historien. De store familiene og hoffene i de forskjellige bystatene er også veldig viktige velgjørere for kunst. Og vi så at Leonardo da Vinci, han reiste ganske mye, men fra 1482 til 1499 jobbet han i Milano for Ludovico Sforza, som ble kalt Ludovico il Moro, hertugen av Milano. Dere ser et bilde her, en portrett som keiserne, med en sånn krigsdrakt. Han fikk styre sitt eget arbeidsverksted, så Leonardo hadde frihet, hadde flere lærlinger under seg, og så ble han faktisk engasjert av flere mesener, internasjonale mesener. For eksempel kongen Francis den første ville ha Leonardo med seg, og så flere pavene ville ha Leonardo. Men Ludovico Sforza har vært veldig viktig for Leonardos oppblomstring. Han var fri til å utforske natur og vitenskap og kunst. Michelangelo derimot var veldig elsket i Firenze av forskjellige store familier, la familia Pitti, la familia Doni, men også for eksempel Jacopo Galli, som var en bankmann som var i Roma, og så var det en kardinal som heter Jean de Villers,
fransk, som hentet inn Michelangelo for å lage den berømte Pietà i Vatikanet, som vi skal se. Også selvfølgelig pave Julius den andre var en av de viktigste messener for Michelangelo. Så dere ser at det er forskjellige typer messener og velgjørere. Og for Raffaello var det særlig pave Julius den andre og pave Leo den tiende som har vært veldig viktig, men også en velgjører som var en bankmann og en filantrop som var Agostino Chigi, som engasjerte flere kunstnere, blant annet Raffaello, for å lage freskodekorasjoner i hans villa, som nå heter Villa Farnese. Men nå, Leonardo. Vi har kommet til Leonardo, og Leonardo er stor stjerne. Leonardo da Vinci var, som vi så, maler, billedhugger. Han har også hatt kulturer, de er ikke veldig kjente, men var også særlig ingeniør og vitenskapsmann. Han var en av den europeiske kulturs største begavelser, med renessansemenneske, mange sidighet og eksperimenterende interesse. Leonardo er en multitalent, men også det som er fascinerende, det er at han er en outsider på en måte. Han ble født av, han var sønn av en notar fra Firenze og Vinci, og en bondejente, så han var faktisk et uekte barn, uekte sønn, figlio illegittimo. Og det var ikke veldig bra start, fordi det var ikke de samme privilegiene som en ekte sønn. Så allerede som barn visste han at ualminnelige evner, han var veldig flink i å tegne. Faren oppdaget det og tenkte, ok, da må vi sette ham i å lære hos en berømt ensom verksted, da de flyttet til Firenze, da faktisk de meldte han på verksted til Andrea del Verrocchio, som var maleren og billedhugger, en av de største i Firenze. Hos Andrea del Verrocchio var det kunstnere som Perugino, som Botticelli, det var andre kjente kunstnere. Leonardo hadde til tross for sine begavelser et vanskelig liv. Han var som sagt uekte sønn, så ikke likt av hele familien. Han var vesterhendt, og på den tiden, på den tiden var det dårlig sett å være mancino, som vi sier på italiensk. Mancino, det var å bruke la mano del diavolo, djevelens hånd. Det var, tro. Så faktisk, ja, det var litt dårlig sett. Og han manglet det som renessanseofferene satt høyest, klassisk dannelse. Han hadde ikke vært på skole som de andre. Det sies også, jeg har ikke funnet kilde, men det sies at han var ordblind, kanskje. Men dette stoppet ikke han til å bli den største kunstneren i verden. Så det er veldig bra for de som sliter å vite at det er mulig. Alt er mulig. Det er bare å tro på seg selv og evnene. Så fascinerende, og jeg leste at Leonardos skole var å være ute i naturen. Han var ofte med en onkel som hadde ikke en fast jobb og var ikke notær, og han utforsket naturen og var i disse fine landskaper rundt Firenze. Han studerte fossilene og studerte bevegelser i vann og skogens skatter og alt. Så det var beste skolen for Leonardo, og sikkert for mange. Så høyere renessansekunst innledes med Leonardo da Vinci. Han er den mest kjente av renessansekunstnere og trekkes ofte frem som et eksempel på det typiske renessansemennesket, universalgeni, som vi så. Og vi så også at han var en naturobservatør og oppfinner, og
han hadde en personlighet som var veldig elsket av folk, fordi han var en god forteller. Jeg leste at alle ville høre sine historier, og så var han også en som laget gåter, rebus, rimer og skrev i koder. Så veldig, veldig sterk personlighet. Og så var, som jeg sa, veldig original i måte han brukte originale klær og lagde originale valg i livet. Og for eksempel, han var også vegetarianer også, og det var ikke ofte, og snakket om det, og skrev mye om det, om hvor viktig det var å beskytte dyrene og være vegetarian. Men nå skal vi se Leonardo i Milano. Milano var en viktig hoff, og det var hertugens Ludovico Sforza som var hoved, som var hertug i Milano, og han ville ha kunstnere, men det var faktisk Leonardo som sendte et brev og sa at han var tilgjengelig fordi Leonardo ville forlate Firenze, og skrev et brev til Ludovico Sforza og sa at han kunne lage krigsmaskiner, fordi Ludovico var veldig redd at han skulle få han skulle miste hertugdommen i Milano, fordi det var både franskmenn som ville erobre Lombardia, Milano-region, og Venezia også var rival. Så han ville beskytte alle grensene og byens grenser, og ville også ha sånn krigsmaskiner og bygninger som beskyttet. Så han ville ha en som kunne være arkitekt, ingeniør, og så skrev Leonardo på slutt av brevet, jeg er også maler, jeg maler også, hvis det skulle trenges, og jeg er musiker. Perfekt, da kom Leonardo til Milano, og faktisk første opptreden var en konsert med et instrument som han laget selv. Fantastisk. Men først og fremst, jeg må drikke. Først og fremst var han der for å lage krigsmaskiner. Og det var det er fascinerende, fordi jeg har lest noen i disse manuskripter Leonardo har skrevet massevis av sider. Han var pasifist, faktisk. Han var full av motsetninger. Han var pasifist og mot krig, mot vold. Han skrev det svart på hvitt, men tegnet likevel mange krigsmaskiner og maskiner, katapulter og ting, fordi det var det som var det de mesenene ville ha, i det minste disse hertugene som måtte være også krigfører. Ludovico Sforza måtte beskytte Milano, og Cesare Borgia også hadde Leonardo som ingeniør, krigsingeniør. Og her ser dere en tegning av Leonardo i disse manuskritti, codici, hvor dere ser det første stridsvogn, il primo carro armato, som er et prosjekt av Leonardo, som ble bygget i etterkant, men det var fordi han har bare tegnet disse ting. Han har aldri fullført de tegningene, men det var mange ideer, men han var faktisk mot krig, synes det var det dummeste, og vi er enige. Så det første maleriet som han maler i Milano, er denne berømte Maria i grotten. Det er et bestillingsverk for hertugen i Milano, Ludovico Moro, og første versjonen er fra 1491-93, som befinner seg på Louvre-museet i Paris, og så er det en ny versjon, som er den lille til høyre, som er i London National Gallery. Og dypt inne i et fantastisk klippelandskap kneler Maria, Jomfru Maria, sammen med Jesusbarnet, lille Johannes, som er døperen, og en engel.
Maria legger hånden beskyttende om Johannes, som tilber Jesusbarnet. Jesusbarnet velsigner, det er han som gjør det, velsigner Johannes med en gest med høyre hånd. Engelen, som kneler ved siden av Jesus, danner en formidlingskanal mellom billedinnholdet og betrakteren. Skal vi se, dere ser kanskje bedre sånn. Og dere ser her at engelen er en formidler for betrakteren, og dere ser at gester, gestikuleringer eller gester, håndbevegelser er veldig viktig for Leonardo. Alt ble studert. Leonardo var veldig interessert i anatomi, så kroppens legeme og hvordan alle de knoklene og de håndledd og alt, det er en sånn realistisk fremstilling, naturalisme og naturtro fremstilling. Og se det lille Jesusbarnet, det er noe med lys og skygge, det er noe med en effekt av virkeligheten, det er noe som er litt uskarp, og det er nettopp for å skape levende figurer, og det er litt sånn, det er veldig spesielle blikken, gester og blikk, beklager, av og til jeg uttaler dårlig, men dere forstår. Så figuren i bildet er knyttet sammen ved hjelp av gester og blikk, og Maria er opptatt av det som skjer mellom Johannes og Jesus barnet. Så det er en slags runde, en slags rundingen i komposisjonen med disse blikkene og gester. Og så er det denne trekantkomposisjonen som er mesterlig enkel. Og Leonardo var veldig opptatt av det pyramidale, pyramidalkomposisjon, og innfører både handling og stemning i bildet. Og tåkelandskapet og det dunkle lyset er med på å formidle en stemning mellom drøm og virkelighet. Så vi er foran et bilde som ble veldig nyskapende og ny. Og denne teknikken som Leonardo bruker, som han fant opp, det er sfumato. Det heter sfumato. En slags tåkete, en måte å ikke fokusere på konturene, men å la de uskarpe, sfumati, tåkete på en måte. Og det brukes både i ansiktsfigurer og i landskapet. Og det gir noe med en sånn levende gjenskapelse av en levende fremstilling. Men Leonardo, så Maria i grotten er første mesterverk, og det er nydelig. Og hvis dere skal til Louvre-museet en dag, dere må stoppe for det bildet. I Milano ble han selvfølgelig, han var ikke bare krigsingeniør, han var faktisk scenograf. Ludovico il Moro og alle disse hertug i hoffene hadde mange fester, og de var omringet av forfattere, diktere, også musikere, og det var forestillinger. Og Michelangelo laget utrolige scenografier. Og så ble han også, han designet som sagt klær og kostymer, og han portretterte, hvordan man sier, han fremstilte, han var en portrettspesialist for alle i hoffet i Milano. Og her ser vi en kjent portrett fra denne tiden, som er fra 1489-1490, som er oljemaleri på trepanel, som er bevart i Krakow i Polen. Og den heter Damen med hermelinen. Nydelig, og dere ser at bakgrunnen er helt mørkt, svart, og hun er ikke helt still, det ser ut som hun beveger seg og er tiltrukket på noe. Kvinnen på bildet er identifisert som Cecilia Gallerani,
og ble sannsynligvis malt på et tidspunkt hun var elskerinnen til Ludovico Sforza, hertugen av Milano, samtidig som Leonardo var i tjeneste hos hertugen. Jeg leste at de to hadde funnet tonen. Leonardo, som sagt, var en som skrev også fortellinger, dikt, og alle ville høre gåtene hans og rebus også. Skrev han ganske mange vitser, faktisk. Jeg leste at han var en som skrev mange vitser. Og Cecilia var også interessert i litteratur, i fortellinger, så de hadde et bra forhold. Maleriet Damen Mermelin er et av bare fire kvinneportretter malt av Leonardo. De andre er den berømte Gioconda, Mona Lisa, og så er det Ginevra de Benci, og så er det La Belle Ferronnière, som er også på Louvre-museet. De har regnet som det første virkelig moderne portrettet. Dette her er det første virkelig moderne portrett, fordi det signaliserer et gjennombrudd innen kunsten for det psykologiske portrettet. Det er noe med kvinnen som er fremstilt. Det er ikke bare en figur og en som statisk, men det er noe med blikket og det psykologien og virkelighetsfremstilling. Hermelinen hun holder, og dere ser også denne veldig interessante måte å fremstille hunden. Han var veldig interessert. Hermelinen, det er en røyskatt i sin vinterdrakt, så hvit drakt. Og det var et symbol, et tradisjonelt symbol for renhet. Det var et aristokratiske adelige familier likte Hermelinen, og de brukte det også ofte på disse klare på de bordurene i Bardi. Og det er også faktisk litt interessant, fordi det er Hermelinen. Leonardo skrev veldig mye, og han skrev at Hermelinen er et dyr som foretrekker å dø enn å skytne seg. Så renhet og viktig for aristokratiske familier. Og det var faktisk hoffpoet Bernardo Bellincioni som sier at modellen Cecilia fanget i bevegelsen. Så hun beveger seg til venstre, og det ser ut som at Cecilia sitter og lytter til noen som snakker. Og det var faktisk første gang man hadde en trekvart portrett i profil. Det var Leonardos nyvinning. Som i mange av hans malerier er det denne pyramidspiral, så med bevegelse. Så Leonardo er opptatt av dynamikk og bevegelser, også i portrettene, ikke bare i de andre prosjektene han har. Og i disse karantenetider, jeg vet ikke om dere har også vært med, men når hele verden stoppet opp, og det var karantene og lockdown og alt, det ble noen museene inviterte kunstelskere å ha en utfordring og skape levende bilder og ta kjente malerier eller andre kunstverk og prøve å gjenskape. Og jeg måtte vise dere et bilde fra en venninne, norsk venninne, som heter venninne og nabo. Hun heter Linn Solheim, og hun er en fantastisk person som er også malerikonservator på Munch-museet. Så hun kan alt om maleri. Og faktisk hun klarte hjemme å gjenskape damen med Hermelinen, og i dette tilfellet er det en sånn hvit kanin datter da. Så Getty Museum Challenge, jeg måtte sitere min venninne, fordi det var fantastisk. Men i Milano, Leonardo da Vinci var faktisk veldig viktig også for store bestillingsverk. Nattverden, L'ultima cena, ble også bestilt av hertug Ludovico Sforza, kalt Il Moro, og det skulle fremstille Herrens haftens måltid, som den beskrives i Bibelen.
forskjellige evangelier snakker om nattverden. Matteus og Johannes særlig. Maleriet er stor, 460 per ganger 880 cm, og finnes i spisesal til klosteret Santa Maria delle Grazie i Milano. Santa Maria delle Grazie er absolutt et sted dere må besøke også. Det er Donato Bramante som har laget arkitekturen. Leonardo da Vinci innledet arbeidet i 1495 og har sluttet i 1498. Og her ser dere Santa Maria delle Grazie i Milano, og dere ser refektorie, eller spisesal, refettorio. Det var på en vegg, og dere ser dessverre det har vært mange ødeleggelser, blant annet også hele refektoriet kollapset på et tidspunkt i 2. verdenskrig, tror jeg. Men problemet er at maleri ble ødelagt allerede 15 år etter den ble viet av Leonardo. Så det som skjedde, så ville det vært svart ødelagt allerede 15 år etter at den ble laget. Og det som skjedde, det var at Leonardo, i stedet for å bruke vanlig fresko-teknikk, malte det med oljetempera direkte på tørr mur. Fresko, ferske intonaco på sånn fuktig mur, men han ville bruke en ny teknikk. Og dette faktisk gjorde at fargepigmentet bindet seg ikke med murpussen, så det ble redusert holdbarheten. Men det er mange som sier, hvorfor skulle Leonardo bruke denne uvanlige teknikken? Først og fremst fordi han ville eksperimentere. Han var en som ville utforske verden og prøve noe nytt. Han ble litt uheldig da, men han var også, det er noen som sier at han var litt rastløs og ikke hadde tålmodigheten for å male etter den tidskrevende fresko-teknikken. Men jeg tror at det er også en siste spekulasjon, en siste hypotese, som er at han malte på den måten med tørr, fordi da kunne han gjøre endringer underveis. Jeg leste fortellinger fra en munk som skrev at Leonardo av og til kom og bare endret et lite detalj, og så gikk han tilbake, og så var han av og til bare, observerte han hele maleri, og han ville endre, og fresko, det er en sånn teknikk hvor man kan ikke gjøre endringer. Så det er interessant, teknisk. Nå ser vi tema. Nattverden. Det var tradisjonelt visse krav at et nattverdensbilde måtte oppfylle. I dette tilfellet bordet Jesus og apostelet satte ved, skulle være likt det munkene spiste ved i refektoriet. På den måten fikk munkene inntrykk av det de spiste, at de spiste sammen med Jesus og apostlene. Judas også skulle imidlertid sitte for seg selv, helst på andre siden av bordet, med ryggen til munkene, for å vise at hans synd var at han brøt ut av fellesskapet. Han skulle være et skrekkens eksempel. Så vi ser i Domenico Ghirlandaios Nattverden til høyre, til venstre, unnskyld, skal vi se, dere kanskje må se det her. Dere ser at Judas er, sitter med ryggen bak, og det er på den andre siden i forhold til de andre apostlene. Så han glemte jo i Firenze, Monastero di San Marco, i en spisesal, gjorde det. Leonardo holder fast med kravene i sin stilling, men bryter tradisjonen på et punkt. Han plasserer Judas sammen med de andre. Han ville ha et annet komposisjon. Vi skal se hvor Judas sitter. Vi skal prøve å gå dyp i denne fantastiske maleriet. Så Leonardo fremstiller øyeblikket hvor Jesus sier: «En av dere skal forråde meg. Uno di voi mi tradirà.»
Og vi blir vitne til hvordan ordene virker i forsamlingen. De som sitter nærmest Kristus, færer forfedet opp, bøyer seg frem, rykker tilbake, mens bevegelsene etter hvert ebber bort hos de apostlene som sitter lengst borte. Hver disippel reagerer ulikt på ordene, og vi ser reaksjonene. Leonardo fremstiller de forskjellige reaksjonene også i håndbevegelser og minespill. Ansiktsuttrykkene er fantastiske. Kristus selv er fulgt av en opphøyet ro som demper lidenskapene. Så det er fascinerende, fordi det er både bevegelse og ro i samme bilde. Jesus er ensom midt blant disiplene, omgitt av en tom lyskrets. Vinduet bak Jesus fremhever hans silhuett nesten som en glorie. Dere ser at det er en fantastisk måte å understreke og fremheve hodet. Rommet rundt Jesus og disiplene er nakent og skal først og fremst fremheve perspektivet. De svarte tingene dere ser på veggen, det er vevet, det er sånn gobeleng-dekorasjoner, arazzi på italiensk vi sier på siden. Men disse arazziene, som vi ser ikke detaljene på, det er faktisk brukt for å fremheve perspektivet. Ved å komponere bildet på denne måten oppnår Leonardo at Jesus blir midtpunktet. Forsvinningspunktet, som er Jesus høyre øye, understreker dette. Så det er en veldig kraftig måte å bruke matematikk for å fremstille en hellig tema. Jesus er dessuten den eneste som er fremstilt med helt rene fargetoner. Dere ser at han er kledd i rødt. Rødt er det jordiske, det er blodfarge. Og det var det samme Giotto brukte de samme symbolikkene i fargene. Rød har alltid vært symbolet på blod og det jordiske. Mens blå, den fine blå mantellen og kappe på siden, det er symbolet på det himmelske, celeste, terrestre, celeste, jordisk, himmelske. Og det har alltid vært. Og lapislazzuli, som ble brukt for å det pigmentet blå allerede i middelalderen, var også et veldig veldig sånn etterspurt pietà preziosa, det var noe som var spurt av malere. Så dere ser at det er matematisk konstruert. Og disiplene er delt opp i grupper på 3 og 3. Dere ser bedre nå. Og dere ser også at nærmest Jesus sitter Johannes, Giovanni, det står på italiensk, deretter Peter. Og dere ser at Judas, Giuda på italiensk, er den som på en måte er nærmest betrakteren, men vi ser ikke helt bra ansiktsuttrykket. Han er litt i skygge, og han er den eneste som er ikke store bevegelser i hendene. Han bare er der, sitter der. Judas blir i denne gruppen presset frem over bordet, og hans ansikt ligger i skyggen. Han er den eneste som ikke gestikulerer og spør. Denne fordelingen mellom Jesus og disiplene gir bildet en klar over- og underordning. Det kalles en hypotaktisk struktur, og det er noe som er også en kjennetegn på høyrenessanse. I ungrenessanse var det ikke sånn. Alle var på samme plan, men her er det en ny vinning. Et annet trekk som er verdt å legge merke til, er at belysningen kun fremhever det viktige i bildet. Resten ligger i halvskyggen. Det er også nytt i høyrenessanse. Før var belysning likt i 400. Dette er det typisk høyrenessanstrekk. Leonardos hensikt har vært å vise hvordan en felles opplevelse virker på en gruppe mennesker, alt etter alder og temperament. Så det er fantastisk.
og se alle de forskjellige uttrykk. Og dere ser at her det utspiller seg et drama. Aldri før hadde den hellige beretningen vært så levende og nær. Og det er også detaljene, skal vi se, jeg skal gå bare tilbake her for å vise detaljene. Hvis dere ser, det er naturlig gjengitt detaljer, som for eksempel bordduken og serviset som er brukt, og brød og gjenstandene på bordet. Alt er gjengitt med naturtro. Så Leonardo går direkte til Bibelen, akkurat som Giotto, og alle disse nikkinger og spørringer av disiplene gir liv og bevegelse til scenen. Og dere ser at matematikk og geometri er viktig for Leonardo. Perspektivet er nøyaktig, det er geometriske aspekter. De 12 apostlene er delt i 4 triangler, trekant, og Jesus også er en trekant. Og så ser dere at perspektiv er også viktig med nøyaktighet i måte å fremstille det. Og det er faktisk mange tror også at nattverden er resultat av Leonardos studier av filosofi, magi, kabbala og den matematiske orden i universet. Vi skal se at Leonardo var veldig interessert i det matematiske og tallene betydning. Her ser dere disse fantastiske, fascinerende ansiktsuttrykk. Her har vi André som sier, som Matteus evangeliet sier, det er da vel ikke meg, Herre? Er det meg som forråder deg? Nei. Og så ser dere Judas med den skjeggen som går litt oppover. Og alle disse fantastiske bevegelser og ansiktsuttrykk som er også, her fant jeg et bilde som var interessant for å vise også de forskjellige reaksjonene med håndbevegelser. Skal vi se, nå kommer jeg tilbake her. Håndbevegelse. Dere vet at vi italienere, jeg også er en spesialist, vi gestikulerer veldig mye, vi bruker hendene, og her er det Leonardo er interessert i å fokusere på disse reaksjonene også med hendene, og han studerer, og det som er litt interessant, dere ser at det er en apostel til høyre, som har blå merket hånd, som peker opp, hånd som peker opp, og det er San Tommaso. Thomas, det er han tvileren, det er den berømte tvileren som sier non ci credo, fikk jeg non ci metto il dito. Så det er faktisk han som i en maleri av Caravaggio setter fingeren inn i såret til Jesus etter en oppstandelse. Quindi det er mange detaljer. Man tror at det er bare nattverden og en sånn geometrisk perspektiv, men det er mange detaljer, og alt er kalkulert av Leonardo. Og Leonardo er kjent, anerkjent også for disse få malerier, men disse portrettene av mystiske damer. For eksempel Mona Lisa. På italiensk vi sier La Gioconda, og det var kanskje fordi hun var sammen med en Bartolomeo del Giocondo, men mange kjenner henne som Mona Lisa. Det er også på Louvre-museet, fordi vi så at Leonardo da Vinci tilbrakte de siste årene i livet hans i Frankrike, i Amboise, og jobbet for Francis den første, som var konge i Frankrike. Men det er også mange malerier som ble tatt av Napoleon senere i 1800-tallet, men faktisk noen, Gioconda faktisk, var sammen med Leonardo da han flyttet til Frankrike, så
Gioconda ha rett til å være i Paris, jeg må si. Men det er faktisk et maleri som har fengslet mennesket gjennom århundrene, og historien bak den gåtefulle kvinnen er ennå ikke oppklart. Det finnes utallige teorier, men ingen har eksakte svar. Og faktisk det er et fascinerende bilde som er ganske lite, 77 ganger 53 cm, og det er et bilde som er blitt berømt i tiden, også fordi det var, som sagt, Leonardo var en av de første som brukte disse halvprofil, de tre kvarti, tre kvart profil eller halvprofil, og hodet er vendt mot betrakteren, nesten en fass, sett forfra, og denne doble bevegelsen går igjen i armene, hvor den venstre er passiv og bøyd og ligger nesten parallelt med bildet. Planet, eller parapetto, og den høyre armen er aktiv og ligger over den andre, og vil vri kroppen fremover, akkurat som også den damen med hermelin. Det er litt bevegelse, det er som om hun skal si noe, eller er med noe. Kappen som ligger over skuldrene og brystet, vi skal se, hindrer denne bevegelsen. Hennes silhuett er preget av to motstridende sider. Man kan se at håret på venstre side samsvarer med de livlige bevegelser i landskapet, men den motsatte siden er rolig. Og så ser vi at det er faktisk sfumato, det tåkete sfumato-effekten i bildet. Og det var første gang, så dere ser at i kunsthistorie, de portrettene var ofte i ungrenessanse profilportrettene, akkurat som på medaljene og i antikken. Og så Antonello da Messina begynte å ha den tre kvart, men ikke hendene ble fremstilt. Her Leonardo er en nyvinning i portrettet, og han blir en stor inspirasjonskilde for Raffaello, for eksempel. Raffaello skal lage portrettet akkurat som Leonardo. Og det som fascinerer veldig mye med Mona Lisa, det er også hennes ansiktsuttrykk. Smiler hun ikke? Disse øynene, det er noe... Det som er fascinerende med det bildet, det er at man, jeg har vært veldig heldig, fordi jeg jobbet på Louvre-museet, og da jeg var yngre, og jeg fikk mulighet til å besøke denne salen hvor Mona Lisa er bevart alene på tirsdager når museet er stengt, Louvre-museet er stengt, og da kunne jeg observere og se detaljene. Og det som er fascinerende med Mona Lisa, det er at, også når vi ser henne sånn, det er at sfumato-effekten rundt øynene gjør at man har følelse av at hun beveger blikket litt grann, at man ser henne på forskjellige måter hver gang. Det er noe som skjer med dette bildet. Og det som gjorde at hun også er veldig interessant, det er at Leonardo da Vinci brukte alt er konstruert, kalkulert, og her også brukte han faktisk matematikk og geometri. Så han var veldig opptatt av det hjulige snitt, som Piero della Francesca, dere husker sist, og særlig på mennesket. Det hjulige snitt er et forholdstall. Det sier noe om forholdet mellom to lengder. Dersom du får 1,681 når du deler en lengde på en annen, sier vi at forholdet mellom de to lengder er gyllent. Og Leonardo da Vinci forsket på menneskekroppen og tok i bruk gyllene snitt i alle sine verk. I Mona Lisa også. Det er et portrett, men han, dere ser, tre paneler er proporsjonene av en gyllene triangel, eller trekant, og ansiktet av gyllene rektangel. Og alle proporsjonene er riktige. Fantastisk. Og tallet 9, dere ser også et bilde hvor det står en spiral, og det er tallet 9. Og så er det Fibonacci-rekka, men det er sånn matematiske ting, jeg er ikke ekspert, dere kan lese sikkert og utdype det litt. Men bare for å si at for Leonardo, livet og universet fungerer etter visse geometriske tallmønstre og proporsjoner. Så man tror at det er bare et portrett av en dame, la Gioconda. Men se bak.
Og det som er veldig viktig, eller en veldig morsom også, og en anekdote i forhold til La Gioconda, hvorfor er Gioconda så anerkjent? Det er det mesterverket som er mest kjent i verden. Det er fordi den ble frastjålet faktisk i Paris. Mona Lisa ble frastjålet i 1911, og det var katastrofe. La Joconde a disparu, det står her, Le Petit Parisien. Le célèbre tableau de Léonard de Vinci, La Joconde a disparu du musée du Louvre. Det står, on ne sait pas. Le cadre reste, ramme er fortsatt der. Og i hele verden blir bildet av Mona Lisa sendt. Alle aviser snakker om Mona Lisa, og da er det verdens spennende jakt på kvinnen med det skjelmske smilet. Så hun blir berømt, verdens berømte. Og godt er at det var en italiensk maler som jobbet på Louvre-museet, som var en patriot, og han synes at det var urettferdig at Gioconda fra Leonardo da Vinci, som var en geni fra Italia, var i Paris og ikke i Firenze, fordi Leonardo var i Firenze, fra Firenze, og han var fra Firenze. Så faktisk etter 2 år ble Gioconda funnet tilbake, fordi han prøvde å selge det i Firenze, og han hadde skjult den under sengen i Paris. Det var en fascinerende historie. Dere kan sikkert finne bøker om det. Men dessverre, her er hvordan, hvis dere går til Louvre-museet, ser dere et veldig lite bilde, og så er det mange som tar bilde, og det er vanskelig å få et blikk på Mona Lisa. Men nok om det. Så faktisk sfumato, levende bilder, er veldig viktig, og bevegelse i bilder. Og her er vi alt i et nytt maleri, som er Maria med Jesus og Sant'Anna, som er moren til Maria. Og her også er det pyramidal komposisjon, sfumato-effekten, og denne gotefull stemning med det landskapet, disse atmosfærisk perspektiv, men også denne levende stemning, og blikkene, håndbevegelser, alle disse nyvinningene fra Leonardo. Men Leonardo var først og fremst en tegner, en som tegnet og tegnet og tegnet. Og her har vi en nydelig hode av kvinne som heter La Scapigliata, som er i Parma, Galleria Nazionale. Man ser ikke så mye hva det står, men det er en nydelig tegning som ble fremstilt nå i Paris. Jeg var så heldig å gå på Leonardo-utstilling i Paris nå i jul. Og dere ser at skjønnhet og virkelighetsfremstilling er viktig, og også dyp interesse for det psykologiske. Og Leonardo var en spesialist av naturen, observasjon, og observerte og studerte naturen, og han var fascinert av dyreverden. Han tegnet utrolig mange nydelige tegninger, fremstillinger av dyr han observerte, og av naturen med plantene. Han kunne alle de forskjellige, han var ekspert i botanikk også, og han var interessert i bevegelser også, naturens bevegelser, og helt fascinert av flyvning. I 1496 prøvde han selv å fly uten hell, men han lagde en maskin etter å ha studert fuglene og naturen. Han prøvde å lage en maskin. Og faktisk, han tegnet noe som ble i etterkant veldig en prototyp av et fly og helikopter. Han hadde allerede tenkt på helikopter i 500 år før det ble laget. Han var også veldig interessert i anatomistudier. Han var en av de som gikk
på disse sykehus og vitari, og faktisk det var ulovlig, men han fikk av og til tillatelse for å studere anatomi. Ingen hadde gjort det før, så våre leger har sett de, eller ikke nå, men det har vært veldig viktig for legene og for medisin å kjenne kroppen. Han var veldig fascinert i vår kropp som maskin, hvordan fungerer vi. Og det er også kjernetegn i renessanse, menneske i sentrum. Hvordan er kroppen laget? Hvordan fungerer det? Og hvordan er babyer laget? Hvordan er de i magen, inn i magen til kvinnene før de føder? Så det er helt fantastisk. Det er anatomistudier av mange, mange tegninger. Og så er det maskiner, ingeniørkunst, og så var han opptatt også av astronomi. Det er faktisk 16 000 sider manuskriptet som er notater, og det er sikkert flere som er dessverre fortsatt uoppdaget, eller kanskje ødelagt dessverre. Men i alle disse codici manuskriptet, Leonardo skrev faktisk speilvendt, fra han var venstrevendt, og han skrev speilvendt. Så for å lese det trenger man et speil, og det er noe som også var veldig spesielt, så han ville gjøre disse kodene, codici, litt hemmelige sikkert. Så han skrev baklengs, det vil si fra høyre mot venstre, som i orientalske skriftspråket. Og så var det også ganske mange koder og kodifisering. Så veldig interessant og fascinerende, nesten ja, alt for mye å si. Her er det faktisk to prototyper av noe som vi bruker hver dag, sykkelen. Han tegnet første eksempel av en sykkel, og så ser dere her en helikopter nesten, en sånn flyvningmaskin, 500 år før de ble bygget, og det er fra Codice Atlantico. Så helt fantastisk, fascinerende. Men Leonardo er berømt også for det studiet av proporsjoner, proporsjonsstudiet med den berømte vitruviske mann. Så Leonardo, studiet av menneskekroppens proporsjoner, har vært viktig også for hans samtidige kunstnervenner. Leonardo ble påvirket av Michelangelo, Michelangelo påvirket Leonardo, Raffaello ble påvirket av begge, så det er veldig interessant. Og her ser vi en mann, og mange sier at det er faktisk Leonardo selv, det er en selvportrett av Leonardo. Han var en vakker mann, en perfekt kropp, og det er en naken mannskropp forfra med utslåtte armer og rette bein, innskrevet i de to figurene, husker dere, sirkel og kvadrat, som var de to geometriske modulformer som ble brukt i renessansens arkitektur av Brunelleschi, Leon-Battista Alberti og Piero della Francesca i billedkunst. Og motivet illustrerer en tekst av den romerske arkitekten Vitruvius, som vi har snakket allerede om i den første foredraget om romersk antikken. Så der er det geometri og menneskekroppens proporsjoner som er viktig. Så det er et typisk eksempel på kunst i renessansen. Og hvis dere vil se originalen, den er i Venezia, i Galleria dell'Accademia. Men nå er vi kommet til Michelangelo. Det er allerede vi har kommet til Michelangelo, som vi har snakket litt om allerede, men Michelangelo er også et multigeni, multitalent, universal geni, maler, billedhugger, arkitekt og dikter. Og som sagt behersket han alle områder med glans, men han betraktet seg selv som billedhugger faktisk. Han sa jo som skulptore, prima di tutto skulptore. Og han er også et typisk renessansemenneske. Han var et usedvanlig dyktig maler, vi kan se det i det Sixtinske kapellet. Han var en fantastisk arkitekt, vi ser her Piazza del Campidoglio, Capitolplasset, med de palassene.
San Peterskirken, kuppelen er tegnet av Michelangelo, og så skulpturene, Pietà, David, forskjellige Pietà, gli schiavi, Mosè. Så universal geni som var en tidlig talent. Allerede som 23-åring utførte Michelangelo Pietà. Skulptur, Vatikan Pietà som det heter, for Peterskirken i Roma. Og det var en kardinal som bestilte det verket, og det er laget av marmor, og høyde er 174 og bredde 195. Så det er et helt fantastisk mesterverk i skulpturen. Maria er ganske ung, dere ser, hun sitter med sønnens avskjellede legeme i fanget. Jesus døde kroppet er tung, og Jesus døde legemen er i ferd med å gli ned fra fanget, mens hun presser ham mot seg med sin høyre hånd. Jesus hodet er kastet tungt tilbake, og de krumme fingrene røper av døden har kommet, fordi vi ser alle detaljene. Her også menneskets kropp, legeme, er studert i alle detaljene av Michelangelo. Michelangelo fremstiller ikke en sønderrevet fortvilelse, men snarere en behersket sorg og resignasjon overfor det uforståelige og meningsløse som har hendt, så hun mister sønnen hennes. Maria følelser antydes også ved hennes håpløs bevegelse. Og dere ser det er et mesterverk. 23 år gammel Michelangelo viser at han er en ny antikkens idol. Han er nesten bedre av disse antikkens skulptører. Se detaljene. Se den kroppen som man føler i marmor. Man føler at det er den tunge og sklir ned, og alle de detaljene i anatomien også er fantastiske. Det er marmor, det er ikke noe lett å jobbe med. Det er fantastisk. Så Michelangelo var veldig, veldig inspirert av Donatello, husker dere Donatello? Så han har lært mye av Verrocchio også, og dere ser i Jesus ansikt at det er noe fredelig også i det ansiktet, og nesten åpen munn, og disse krøllene som går nedover, og hånden til Maria som prøver å heve ham opp er nydelig. Så det er helt fantastisk. Her også er det en skulptur som er dekket av glass, beskyttelse, fordi det har vært dessverre vandalisme, sammen for Mona Lisa. Og Michelangelo, så Pietà var et mesterverk fra ungdomstiden, 23 år gammel, og rett få år etter lager han et nytt mesterverk som er en veldig stor statue som heter David. David i Michelangelo, 501-504 i marmor, 516 centimeter uten base høyde. Så med base er vi enda, det er som 20 meter nesten. Så statuen regnes også som et av de aller største mesterverkene fra renessanse. Så vi er i begynnelse av 1500, og David er blitt et symbol på Firenze, et symbol på renessanse. Den skulle plasseres rett like utenfor rådhuset i Firenze, så Palazzo Vecchio, her ser dere Piazza della Signoria, og ble avdekket 8. september 1504, og alle ble imponerte. Hvordan var det mulig å få frem i en stor blokk marmor en så fin figur som minnet om antikkens figurene og skulpturer? Så den dere ser i Piazza della Signoria er en kopi, men den originale er fremstilt i Accademia Galleria i Firenze. Og det var et fantastisk beviset mestring fra Michelangelo å bygge og gjøre en sånn figur fra en enorm stor marmor
blokket, som var til og med faktisk brukt, hadde vært brukt av en annen skulptør tidligere. Så han var et geni, talentfull geni. Og statuen forestiller den bibelske personen, helt som heter David, i det øyeblikket han utfordrer Goliat, som vi ser ikke her, men det er fiende, en stor fiende. Det er i Det gamle testamentet. David er da en jødisk helt. Han er rolig, men på vakt. Han er klar til å angripe fiender. Vi ser at han er rolig, men han har noe i hånden som er skjult, og så har han våpen på skulderen. Og dere ser at det er også en eksempel på contrapposto, som er en måte å lage asymmetrisk. Statuen er laget asymmetrisk, og den står i en slags avslappet tilstand. Den tilstanden gjør selve statuen mer realistisk i måten vi oppfatter den på. David er også, som sagt, en av de første mesterverkene fra Michelangelo, og er litt symbolet på storhet og mestring. Og han ble påvirket av antikkens kultur, men han kommer til noe nytt. Han utvikler seg, og aldri hadde vi sett noe sånt så mektig. Så vi ser den kontraposto, den berømte kontraposto, kommer fra disse stjerner fra antikken, som Apollo fra Belvedere, og den Doryphorus, som er den spydbæreren fra antikken, hvor den klassiske kontraposto ble brukt også. Men dere ser at Michelangelo når noe nytt. Michelangelo velger også et nytt måte å fremstille David. En annerledes bilde av en helt fra Det gamle testamentet. David blir ikke presentert som en helt med Goliats hode ved føttene og sverdet i hendene, slik David har blitt fremstilt for eksempel av Donatello, eller også i Verrocchio, som var to modeller for Michelangelo. Nei, i stedet viser Michelangelo oss trolig David i det øyeblikket han ser på Goliat og utfordrer ham til kamp. Det er rett før kamp. Bak Goliat ser David kanskje mengden av mennesker som håner og tviler på ham. Det var episoden som han fortalte. Så David som stor helt, se på musklene. Det er en fantastisk sterk figur, som er også forsterket av blikket til David. Fast og bestemt på å imøtekomme og seire over Goliats enorme fysiske fordeler. Og se på detaljene med alle de med håndene og de arteriene og vener som vi ser. Så fantastiske. Et nytt måte å vise skulptur og lage skulptur. Men etter det David kommer Michelangelo tilbake til Roma, og pave Julius den andre, som var krigspave og ganske aggressiv person, ville skaffe seg politisk kontroll og forene Italia under kirkens ledelse. Han investerte mye i symbolisme for å vise fram sin verdslige makt, og sin posisjon på klassisk vis ble ført gjennom en triumfbue og en stridsvogn. Så han var en militær, men også kunstinteressert, og begynte gjenoppbyggingen, som vi sa, av Peterskirken i 1506, og ville ha Michelangelo som hovedkunstner. Det var i 1506 at han skrev at han ville ha et program for Det sixtinske kapell i Vatikanet. Første del av sixtinske kapell, beklager, ble allerede dekorert av Botticelli, Perugino, Pinturicchio, men nå ville han ha noe nytt. Så Michelangelo fikk i oppdrag av pave Julius den andre å dekorere det sixtinske taket til, i første omgang taket, og så senere veggen, men taket til Det sixtinske kapell. Michelangelo sa, men jeg er ikke
maler. Han protesterte utbrøt, jeg er skulptør, ikke maler. Men Julius den andre ville at han skulle male. Det var sikkert han ville kanskje utfordre Michelangelo. Og det er veldig interessant, fordi i renessanse er det det som skjer med scener og kunstnere, har en dialog, og de utfordrer hverandre på en måte. Men ofte kunstnere, særlig i høyre renessanse, får siste ord, og kunstnere velger. Her for eksempel, pavens plan for takmaleriet var å fremstille 12 store figurer. Jesus apostler skulle fylle pendentivene, men Michelangelo ville ha et større og langt mer komplekst skjema, og fikk til sist tillatelse, i hans egne ord, til å gjøre det slik jeg ville ha det. Og faktisk, han var veldig religiøs. Michelangelo var satt dyp inn i religion og kristne hellige tekster. Det enorme taket, som var nesten 500 kvadratmeter, som opprinnelig skulle inneholde 12 apostlene, ble delt opp i 9 hovedbilder som forestiller verdens historie fra skapelsen til dommedag. Så det er helt utrolig. Det er en som, ja, man trenger kanskje flere, jeg vet ikke, et langt liv for å se og studere alle bildene. Han arbeidet uten strev og gjorde alene under tillatelse i 4 år. Og det var ikke bare en kunstnerisk prestasjon, men en fysisk anstrengelse av dimensjoner. Michelangelo måtte ligge på ryggen og male med ansiktet vendt oppover, figur for figur, scene for scene. Han vendte seg slik denne krampaktige stillingen, og da han fikk et brev, måtte han holde det over hodet og bøye seg bakover for å lese det. Det er mange som har snakket om det, og han ville være helt alene. Han hadde bare noen assistenter for å blande pigmentene, men han ville gjøre alt alene, i motsetning av Raffaello, som likte å ha kunstnere hjelpere. Så han tok sin inspirasjon fra Bibelens ord framfor den etablerte tradisjonen med sakralkunst. Det gamle testamentet var hans kilde. Og komposisjonen inneholdt 300 skikkelser, og har i midten 9 episoder fra første Mosebok. Og de berømte er skapelsen av jorden, skapelsen av mennesket og syndefallet, og ja, menneskeskål. Det er forskjellige bilder, vi kan ikke se alt, men dere ser at det er også store figurer. Det er 12 menn og kvinner, det er forkynnere Jesus kom, det er de som introduserer Jesus, og det er 7 profeter fra Israel, 5 sibyller, og så er det også noen figurer som heter Innodi. Det er så omfattende, det er nesten ikke til å tro at det var mulig å gjøre noe sånt. 343 figurene i taket, og en kjente kunsthistoriker, Ernst Gombrich, som har skrevet Verdenskunsten, som er veldig viktig for mange kunsthistorikere, sa: strømmen av stadig nye ideer, det ufeilbarlige mesterskap i utførelsen av selv de minste detaljer, og fremfor alt storheten i de visjoner Michelangelo åpenbarte for etterverdenen, har gitt menneskeheten et ganske nytt begrep om hva et geni er. Og her har vi for eksempel fremstillingen av den skapende Gud, som skiller lyset fra mørket, en av de første bildene, og dere ser at det er bevegelser, det er storheten, det er mer en virkelighetsfremstilling, det er et budskap av ekspresjon og bevegelser og drama og kropp og menneske. Menneske er i sentrum her også. Så her er det Gud skaper Adam, som er kanskje det en av de mest berømte, og dere ser en av de 7 profetene ved siden av en av de sibylliske
sibillene. Og i trekantene er det Kristus for fedre. Så det er et veldig omfattende ikonografisk prosjekt, program. Og dere ser at de figurene, de har så, full, de har så store muskler at det er nesten, de er helt, nesten, man hadde aldri sett sånne figurer før. Så Michelangelo skaper noe helt nytt. Her er det den berømte Adams skapelse, og vi ser at Adam er, det ser ut som en gresk statue, men dere ser at, at anatomi er også litt overdrevet, disse musklene, og så ser vi, vi forstår at Michelangelo er skulptør, fordi dere ser disse skygge og lys bevegelser og måte å fremstille. Det ser ut som han har vært på treningssenter hele livet eller tatt anabolse på det fantastiske kroppen som den lange armen som tar imot skaperen, og skaperen er også nydelig, omfanget av disse englene som flyver med han, og det er bevegelse, det er pathos, det er helt nytt. Så det er i menneskets skapelse at bildet til tross for sine enkle men rike komposisjon oppnår sin fullkommenhet. Michelangelo var en mester i å fremstille menneskelegeme, og så ser vi at det er sterke bilder, det er inntrykksfulle bilder. Og alt var studert, og Michelangelo har laget utallige tegninger av alle disse figurene. Tenk, i alle museer i verden det finnes noen tegninger fra disse figurene. Og så han jobbet intenst og var veldig lidenskapelig opptatt og et geni som skapte noe helt utrolig. Så det er, her står det på engelsk, det er en, sånn, en scene hvor det er noe som er drukket for mye, og så ser vi at det er et bilde, han lager illusion av et bilde, og så er det illusion av medaljonger, så, og illusion av noen skulpturer som bærer en arkitektur, men det er bare maleri, det er ikke noe arkitektur, det er bare illusion av en delt vegg. Det er helt utrolig, så det er, alle disse bildene er i, hvor er den bildet her, det er illusorisk arkitektur, det er ikke ekte måte å dele, det er sånn illusion i arkitektur og skulptur, disse stykkene og alt. Så det er fantastiske figurene som dere ser har også sterke farger. Michelangelo er en som bruker nye toner, nye farger, og skygger og lys er viktige fordi han er skulptør, også bevegelse. Det er spiralbevegelse her også, med Esaias, profeten Esaias, og det lille putte, det lille engelen som er forskrekket med disse krøller, det er helt fantastisk. Så alle figurene er monumentale og skulptoriske og store og ekspresjonistiske nesten. La Sibilla Delfica, som er veldig kjent. Så det er en ikke bare omfattende tema, men omfattende struktur og 364 figurer. Og her er det disse berømte Ignudi, som er en som mestring, bevis av Michelangelo på fremstilling av kroppen og skygger og alle detaljene av meg. Og som sagt, han hadde også en ganske vanskelig måte å male. Og de tegninger som er bevart i New York, som denne, men også ganske mange i Louvre, på Louvre-museet i Firenze, også i London, det er fascinerende å se tegninger som er første idé til Michelangelo. Det er veldig rørende å se det.
Michelangelo var så först och främst bildhuggare men fantastisk målare, vi ser det. Och han gick över harmonien och perfektion och symmetri. Han skapade något nytt, något som var revolutionär och överdrevet allt. Och blev viktig arkitekt också i Roma. Och han faktiskt utformat kuppelen på Peterskirken, så akkurat som Brunelleschi i Firenze, Michelangelo i Roma, kuppelen i Roma är fra Michelangelo, så ung renaissance i Firenze, höj renaissance i Roma, to symboler. Men den blev icke färdig för han döde. Så han så icke slutten, han bara tegnet, och så blev den fullfört i 1590 av en som heter Carlo Maderno. Fantastisk, så han var arkitekt, maler, han var billedhugger, skulptör och poet. Och Raffaello ska vi inte snacka så mycket om, för vi har en, ett föredrag om han. Men jag må bara säga att Raffaello, som var den yngste, var väldigt inspirerad av både Leonardo och Michelangelo, som han träffade i Firenze. Och i 1508, då han kom till Roma, han hade allerede en bagage av bilder och intryck från Umbria, fra Marche, hvor han ble født, fra Firenze, fra antikken, fra 400 kunstnere. Masaccio var en stor inspirasjonskilde, men også særlig samtidige kunstnere, så veldig viktig. Så vi skal se etter sommerferie i august, vi skal se hvordan Raffaello forener alle disse nyvinninger til noe nytt i malerkunst. Og Athens skole i den berømte Stanze Vaticane, som er leilighetene til Vatikanpalasset, det er mesterverket til Raffaello i Renessanse. Så vi skal se at det er forskjellige temaer, og det er helt fantastisk. Og alt er bestilt av Julius den andre. Julius den andre er en av de viktigste mesener i italiensk kunsthistorie. Og for å avslutte denne høyrenessanse delen av foredraget, må vi snakke om den venetianske skolen. Fordi, som sagt, Roma er hovedstaden i høyrenessanse. Milano er også veldig viktig, særlig for Leonardo. Og så er Venezia veldig viktig, fordi Venezia var en sterk og mektig republikk. Og dere har sikkert vært i Venezia. Jeg har sikkert at mange av dere har reist til Venezia. Hva er spesielt med Venezia? Det er en by som ligger i vann. Det er en som... Det er helt fascinerende. I Venezia er alt understreket av det spesielle lys. Forhold, fordi vannet reflekterer lyset, og det gir skarpere farge. Så faktisk, hvorfor snakker man om fargeskole i Venezia? Fordi jeg tror at vann er viktig, så vi sier at Venezia er en pesce, det ser ut som en fisk, det er en øy, og her ser dere at det er omringet av vann, og de kanalene, og alt er et spill av lys og farge. Og den venetianske skolen er særlig berømt for fire mestere. Giovanni Bellini fra 1400-tallet, slutten av 1400-tallet. Giorgione, mystisk, som har vært mester, eller maestro av Tizian. Tizian er veldig viktig. Og Tintoretto, som er da en kunstner som er blant de manieristene på slutten av 1500-tallet, er det en ny stil som kommer, som er litt mer teatralsk, som er litt mer interessert i lys og skygge, i chiaroscuro. Her ser dere Venezia. Så Venezia er en skatt, og dere husker fra middelalderens foredrag, hvis dere har sett det, at Venezia er viktig for det tradisjoner, bysantinske tradisjoner, og den St. Peters kirken i Venezia er dekket av mosaikker som er laget av gull.
som er dekket av gull. Så det er farger også der, og lysspill, og så selvfølgelig også de malere fra 400 har vært veldig viktig for Venezia. Og vi må si at hvorfor Venezia er så viktig i renessanse og høyrenessanse, fordi det var et veldig mektig republikk. La Repubblica di Venezia var kjent som Serenissima, som betyr veldig blid, på en måte. Den mest lysende republikken, Venezia. Og det var et bystat som utviklet seg fra byen Venezia, og eksisterte i nærmere 1000 år. Og det ble en stat fra 700-tallet til 1797. Og det var en selvstendig stat og en maritim republikk. Dere ser øverst til høyre de fire maritimste republikken. Venezia, Genova, Amalfi, Pisa. Og Laguna, som er den vannet som omringer det havet som omringer Venezia, har vært veldig viktig, fordi Venezia var en stor havn hvor det kom forskjellige skatter fra Middeløst, fra Nord-Afrika, og det har vært en ledende europeisk økonomisk handelsmakt i løpet av middelalderen og renessanse. Så Venezia var rik, og det var mange som kunne være velgjører. Og her ser dere bilder av Venezia og med disse vannkanalene. Og faktisk Venezia, i motsetning av Firenze, som var hovedstad for tegningkunst, vi sier alltid Firenze, disegno, Venezia, colore. Så i Firenze var det tegningkunst, i Venezia, fargekunst. Og det er veldig viktig å forstå. Hvis dere ser for eksempel Sandro Botticelli med den berømte Vår Venus, eller det portrettet, dere ser at konturene er tegnet. Det er tegnet som er først og viktigste. Kunstnere måtte først og fremst tegne, og så kunne de bruke farger. I Venezia, de bygget maleriene med farger først. Så det er det som er spesielt med Venezia og renessanse i Venezia. I maestri del colore versus i maestri del disegno. Firenze disegno, Venezia colore. Og her har vi Giorgione med en fantastisk portrett, og også et bilde med en hellig krybbe, en nativita. Så det er Giovanni Bellini som har første navn, og det er han er kjent for har malet mange madonner, og de er en vakrere enn den andre. Dere ser fargen er sterke, det er rød, som er jordiske del, og den blå, som er lapislazzuli, himmelsk del. Fantastisk landskap. Venezia var viktig fordi de hadde mye kontakt også med Tyskland og Flandre, så de kunne landskapsmalerier, de kunne detaljene, de kunne oljemaling. Og Bellini var veldig viktig fordi han var tilknyttet med Mantegna, Andrea Mantegna, som var svogeren hans, og de hadde studert komposisjonen, perspektiv og bruk av farger og lys og skygge, og studerte antikken sammen. Men dere ser, det er noe nytt. Det er noe nytt med måte å fremstille virkeligheten. Hvis dere ser på portretter av Doge Leonardo Loredan, det er nesten ikke til å skjønne at det er et maleri. Det ser ut som et bilde, et fotografi, men det er et maleri. Det er olje på trepanel, og det er bevart i National Gallery i London. Og dere ser at Bellini er en fantastisk kunstner som har vært veldig viktig for både Giorgione og Tizian, som har vært hans elever. Og farge er viktig, og ikke bare farge. I Venezia var det også interessant å leke med symbolikken, og Giorgione,
som er en veldig viktig, men litt mindre kjent kunstner, har vært også viktig for og en stor innflytelse på senere malere, deriblant Tiziano. Og det var han som begynte det som kalles la pittura tonale, den fargemaleri. Og her ser vi den berømte stormen, la tempesta, som er fra 1506, så tidlig i 1500-tallet. Og det er en av de mest kjente verk, veldig gåtefull maleri. Det står sidesvis av spekulasjoner, hypoteser og, om dette bildet. Dere ser en naken kvinne som ammer på, på en side, og en mann, en sånn pastore som kanskje er der, og så i bakgrunnen er det ruiner og en tempesta, det er lyn, så det er, himmelen er veldig mørk, så det er storm. Men er stormen hovedtema i bildet for første gang? Ja, landskap er viktigere nesten enn figurer, så det er veldig veldig mystiske. Noen sier at det kunne være bibelske, mytologiske bakgrunn. Noen sier at det er bare landskapet som er hovedmotivet. Så det, noen sier at det er allegori over Venezia som trues av undergang, og den landskapet avspeiler hans lyrisk-dramatiske naturoppfatning. Så dere ser at det er, man går videre med disse nyskapninger, og Venezia er nye, har noe nytt å by, og det er disse farger som skal inspirere malere fra hele verden. Her er det faktisk et bilde som er malt av Giorgione, men som er blitt fullført av Tiziano, som var eleven, og også Lorenzo Lotto, som er en annen veldig fint kunstnere fra Venezia-området. Og senere kunstnere som Goya, spanske, Velasque, også spanske kunstnere fra 1600, og Manet, den franske kunstneren som er fra 1800-tallet, ble veldig inspirert av Giorgione og Tiziano. Og Tiziano Vecellio, som på norsk er Tizian, han har laget et bilde som dere ser at her er en Venus som er i en interiør. Her er det et Venus som er i en palass, renessansepalass. Vi ser at det er to medlemmer av hoffet, to damer, rompike eller noe sånt, man sier. Men vi ser at det er detaljene av en rik renessansepalass. Så det er en aristokratisk Venus som ligger veldig, i en veldig erotisk og sensuell stilling, og som ser på betrakteren. Så det er dialog mot betrakteren. Og i denne Giorgiones Venus er det litt mer, hun sover nesten, og hun er også veldig sensuell, men landskap er faktisk viktigere her. Og dere ser at rød farge er viktig, og vi skal snakke om det rød, tizianske rød farge, il rosso tiziano, di Tiziano. Og han malte Venus liggende på en sofa i forgrunnen, og den utstrålingen, erotiske utstrålingen av den portrettlignende karakteren foranledet den eldre forskningens betraktning av det virtuost maleriet i et kurtisanportrett. Her er det kurtisanportrett, faktisk. Så det er noen som tenker at hunden som ligger på sofaen kunne være et symbol på troskapen. Kanskje det er ekteskapelige kjærligheten som han forestilt. Den er en allegori av en aristokratiske dame som har nettopp giftet seg, som skal være trolig hele livet. Og den, ja, så det er mange detaljer der også. Men dere ser at det er et ny bruk av lys og skygge, og fargene er viktig. Og Tiziano Vecellio er da en som fortsetter med la pittura tonale, med fargespill, diffust lys og fargespill, og det har vært grunnleggende betydning for det moderne maleriet. Han har ledet den venetianske skole, og dere ser at han er fra 1480 og levde veldig lenge, fordi Raffaello
Abrafelva fra 1483, så dere ser at han levde nesten hele 1500-tallet, og malte for utrolig mange viktige mesener i Venezia, i Roma, han malte for pavene også, han malte for den spanske kongen, han var veldig populær og veldig elsket, og en person som en hoffperson som hadde en fantastisk talent. Og her ser vi et selvportrett av han i 1550, så allerede litt gammel. Og på slutten av hans liv, først var han veldig anerkjent i Venezia, og så på slutten av hans liv, han utviklet et nytt stil, han ble litt blind, så det er helt fantastisk å se hvor moderne hans bilder er. Her ser vi et bilde som befinner seg i Frari kirke, La Santa Maria Gloriosa dei Frari, og det er Jomfru Maria himmelsferd, l'Assunzione di Maria. Og det er fantastisk å se den dynamikken, fordi den peker oppad, det er sånn vertikal dynamikk, og ekspressiv dramatikk med alle de figurene, og det minner litt om både Leonardo og Raffaello, og også Michelangelo i den dynamikken, og vi må si at det var noen takket være trykket, og det ble faktisk mange bilder som ble diffuse. Det ble faktisk sendt eksempler fra Firenze og Roma i hele Italia, men det var også disse malere reiste ganske mye. Og her ser vi disse nyansene i farger, og noe som ble, den røde nyansen ble kalt Tizianrødt. Og gestikuleringer er også veldig dramatiske, det er bevegelse, men også ganske interesse for symmetrien også, som er typisk av renessanse. Vi så kontrapostposering, pyramidkomposisjon, triangelkomposisjon, men spiral også. Så det er bevegelse og drama som utspiller seg, og det som er viktig for også Tizian og den venetianske skole. Tizian er også veldig kjent for verdslige bilder som Amore Sacro og Amore Profano, hellig og profan kjærlighet. Og her har vi også et bevis på at landskap var veldig viktig for disse venetianske malere. Og det var også antikken, dere ser en gammel antikk sarkofag, og her har vi den har også motsetning fra to Venus og to kjærlighetsgudinner, en som er hellig og en som er profan, så den jordiske og den himmelske kjærlighet. Og en liten putto er på midten, og det gir noe som det gir noe veldig fin og levende og søt, og en sånn fortelling. Og det er et bilde som kan bli sett i Galleria Borghese i Roma. Og dere ser her skjønnhet etter Botticelli og disse Venus. Her har vi noe nytt som skal inspirere veldig mye de kunstnere fra barokken og fra manierisme og barokken. For eksempel Rubens blir helt fascinert av Tiziano, og den røde, for eksempel disse røde kappene, og den skjønnheten. Så harmonien er oppnådd, vi kan si det, og Tiziano var en fenomenal portrettist, kan man si portrettist, en portrettmaler, og her har vi en annen pave, Paulus III, det var mange paver som ble fremstilt, og her er det, dere ser at vi har en slags pyramide, disse veldig sterke, men se på blikket til paven, han ser på oss. Betrakteren er innkalt, og det er en sånn
en dialog mellom paven og betrakteren. Han er ganske gammel her. Det er et bilde fra 1445, en olje på lerre, fordi det er en ny måte å male nå. Det er ikke bare panel, trepanel, men også lerret. Det er noe nytt i 1500-tallet. Og Paolo den tredje er veldig viktig for høyrenessanse, fordi han var født som Alessandro Farnese og var pave fra 1534, og var faktisk han som innkalte konsilet i Trient, som varte ganske lenge, til 1563, og som var mot reformasjonen. Fordi det som revolusjonerer det historiske og kristendommen i 1500-tallet, det er at dere vet det bedre enn oss italienere, det er Martin Luther, som kommer med disse 95 tesene i Wittenberg, og det er reformasjon, det er reform av kirken, den lutheranske reform, og da må den katolske kirken finne noe nytt, og da samles de seg i Trient, og det er konsilet i Trient, for å motreformasjonen. Så historien er viktig for å forstå kunst, og her var han sliten etter det arbeidet. Og han var også interessant, fordi han var pave. Det var til han at Nicolaus Copernicus dedikerte sitt banebrytende astronomiske verk De Revolutionibus Orbium Celestium. Copernicus, Galileo levde i disse tider. Det er fantastisk. Det er nesten ikke til å tro at det var så mange ting som skjedde i disse to århundre, 400 og 500, 1400, 1500. Og Tiziano lagde mange portretter, og Paulus III er også fremstilt her, flankert av kardinal Alessandro Farnese junior og hertug Ottavio Farnese. Farnese er en av de mektigste familier som finnes i Roma, og her ser dere et bilde også som er i Napoli, i det veldig fint museet i Capodimonte. Og dere ser at Tizianos rød er veldig, veldig synlig her, og rød var et symbol på det jordiske, vi sa, men også symbol på makt. Pavene, kardinalene var kledd på rødt. Og dere ser her også, det er noe levende, det er dynamikk, bevegelse i portrett, og det er betrakterens som er invitert til å bli del av maleriet. Vi avslutter med en annen kunstner i Venezia, som er Jacopo Robusti, kalt Tintoretto. Og han faktisk er allerede en representant for det som kalles senrenessanse eller manierisme. Han fikk kalle navnet Tintoretto, den lille maleren, fordi han var sønnen til en tintore, en farger, en maler. Det var særlig tintore di tessuti, tekstilfarger. Han studerte hos Tiziano og ble veldig påvirket av andre kunstnere, og særlig Michelangelo. Han reiste til Roma i 1546 og så på det dommedag som er på det vegget på det Sixtinske kapellet, som vi ikke snakket om, men som er revolusjonær, og ble fascinert. Og det er noen som sier at Tintoretto er Michelangelos tegning og Tizians farger. Dere ser at balleriene til Tintoretto har en ny dramatisk følelse, en ny måte å bruke farger og lys, og sterkt forkortninger. Her ser dere et bilde som heter Marcus Undre fra 1548, og dere ser at det er Marcus, hellige Marcus, kommer fluvende, og er representert i disse forkortningene, som er helt fantastiske, og det er i en orientalsk stemningsfullt utescene, og Marcus stopper soldatene som vil drepe en slave som ligger på bakken naken, og det er veldig mye patos, teatralitet, og det er typisk av manierisme. Her ser dere
Markus som kommer ned fra himmelen, og det er lys og farger og forkortning, og alle disse personer som er turbanter, som er orientalske kledd, og slaven i en fantastisk forkortning også, som minner på Mantegna. Husker dere Mantegna, Kristus? Fantastisk. Så det er manierismen nå som begynner, og allerede rundt 1520. Og det er en reaksjon mot høyrenessansens vekt på harmoni, symmetri og balanse. Gombrich og andre kunsthistorikere sier at det er krise i kunsten. Manierisme, senrenessanse, er tilsvarende en krise. Det er en ny stil hvor det er nye uortodoxe arkitektoniske elementer. Mange sier at det begynner med Michelangelos Biblioteca Laurenziana, vestibule. Så faktisk Leonardo, Michelangelo, Raffaello og Tiziano er de mestre som har gjort alt det tidligere generasjoner hadde strebet etter å gjøre. De hadde kommet oppnådd til harmonien, til perfeksjon. Så det var ikke noe annet å gjøre. De hadde visst hvordan skjønnhet og harmoni lot seg forene med naturtro virkelighetsfremstilling. Og det ble sagt til og med at verkene til disse store kunstnere overgikk selv mest berømte greske og romerske statuene. Så disse kunstnere fra slutten av 1500-tallet måtte skape noe nytt, måtte finne på noe nytt. Og Federico Zuccari lager noe nytt i arkitektur. Han lager en slags kapris, og originalitet av disse manieristene ses i arkitektur, for eksempel, og i billedkunst. Her ser vi dørene og vinduene som er i form av et ansikt, fordi alt var allerede gjort, og det er nye former og litt sånn originale nyvinninger. Så manierisme er veldig fascinerende, men vi kan ikke utdype det, men det er viktig å forstå at manierismen er en reaksjon på høyrenessansens harmoni og perfeksjon på en måte. Og allerede både Michelangelo og Raffaello begynner den nye maniera, som egentlig betyr stilfull oppførsel. Så det er kjernetegn, er åpen lys, bruk av åpen lys, overdreven bravur, virtuositet, mer teatralsk og lys, mørkere bilder. Og dere kan huske Parmigianino, Pontormo, Tintoretto og El Greco, som er senrenessanse eller manierisme kunstnere, eller førbarokk kunstnere. Og en manieriste, en arkitekt som er en både venezianske skolearkitekt, men han var fra Padova, det er Andrea Palladio, som egentlig, hans navn var Andrea di Pietro della Gondola. Og her er det en portrett av han, og en portrett av hans velgjører, som er Gian Giorgio Tessino, som omdøpte ham til Palladio, etter gudinnen Pallas Atene. Så nå avslutter vi med Palladio, som er kjent for sine palasser og villaer i omkring Vicenza. Han var fra Padova, men jobbet veldig mye i Vicenza og Venezia. Og han var inspirert av den klassiske romerske arkitekturen, men hadde studert også via Vitruvius, men hadde studert også arkitekturene fra Bramante, og hadde sett også hva som ble gjort i Roma. Basilica Palladiana i Vicenza er et mesterverk fra Palladio fra 1549, og hele Vicenza med denne basilica og alle villene rundt er på UNESCOs liste over verdensarven. Og den kanskje mest berømte villa som Palladio har tegnet og bygget, er La Rotonda, eller Villa Capra, fra 1566. Så vi er i en senrenessanse, manierisme, selv om han er veldig opptatt av symmetri, proporsjon og harmoni, som i ungrenessanse og høyrenessanse. Men han, det er en kaprise, fordi han for eksempel lager et villa med fire fasader som en tempel. Så på en måte han er en manierist i det
Og i det valget han tar av å bruke det klassiske arkitektoniske språket, men med originale trekk. Og hans siste verk er Il Teatro Olimpico. Og det er siste verk, fordi jeg ville introdusere at barokken blir teater som et teater, så manierismen introduserer den fascinasjonen for teater og teatralske fremstillinger. Så etter harmonien vi vil ha noen som er mer overdrevne. Og her er det faktisk i Vicenza, det er et mesterverk. Den ble ferdigstilt postumt av sønnen Silla, og det er en av symbolene av renessanse i Vicenza, så i Veneto, og er også på UNESCO-liste over verdensarven. Så teater var et viktig sted, og faktisk musikk er også veldig viktig for høyrenessanse og for manierisme. Så hvis dere vil høre litt på manieristisk musikk i kveld, kan dere gjøre det. Og konklusjonen, vi har kommet til konklusjonen, det ble også en lang reise, men veldig viktig. Så konklusjonen er at i ungrenessansen er tyngdepunkt i Firenze, geografiske tyngdepunkt i Firenze. Vi har sett at i første delen er det erobring av virkeligheten med perspektiv, med Brunelleschi, Donatello, Masaccio. Perspektiv, vi har mange nøkkelord. Perspektiv, proporsjon, menneske i sentrum, byutvikling, verdslige mesener. Og det er ikke bare håndverker, men det er kunstnere. De er ikke bare artigiani, ma artefici, artisti. Etterpå er det fra Firenze er det spredning av renessansens idealer i Urbino, i Mantova, i Napoli, Venezia, Firenze, i Milano, og det er tradisjon og fornyelse, og Piero della Francesca lager veldig viktige matematiske bilder. Mantegna har disse illusionistiske bilder. Botticelli blander det estetiske med det symbolske, med filosofiske neoplatonisme. Så nøkkelord for ungrenessanse er proporsjoner, illusjoner, realisme, det estetiske og det symbolske. Oljemaling i tillegg til tempera er også viktig. Og så her er det noen poeng. Vi sa det i hele foredraget, at i ungrenessanse er det jevn belysning, bildet har mange detaljer og sterke lokalfarge, komposisjoner er sideordnet, parataktiske, og betrakteren har stor grad av frihet. Mens i høyrenessanse er geografiske tyngdepunkt i Roma, Milano og Venezia. Vi så i første kapittel i kveld at de tre geniene Leonardo, Michelangelo og Raphael er de som oppnår harmonien og perfeksjonen i kunst. Det er perspektivbruk og illusjon i rom, det er perfeksjon i virkelighetsfremstilling av kroppen, menneskets kropp, skjønnhet og proporsjoner, harmoni i former og farger, og så er det levende figurer. Det er følelser, det er det psykologiske, det er noe nytt, det er følelse som er viktig. Og så har vi sett at den venetianske skolen gir noe nytt i fremstillingen av noe som er levende med lys og farge. Giovanni Bellini, Giorgione, Tizian og Tintoretto, Andrea Palladio kombinerer harmonien med sterke farger, sterk bruk av lys og skygge, og der også er det mye bevegelser, dramatiske bevegelser, som i Michelangelos malekunst. Her ser vi at oljemaling er viktig, temper er viktig, men det er lerret som tar over. Det blir også fortsatt brukt trepanel, men lerret er viktig som supporto, på italiensk sier vi. Så her har vi noe nytt i malekunst,
Belysning blir brukt for å vektlegge de viktigste, for eksempel ansiktet, husker dere nattverden. Mindre vekt på detaljene, bruk av brutte farger, og så er det over- og underordning i komposisjonen, hypotaktisk, som for eksempel i disputet vi skal se Raffaello. Betrakterens frihet er sterkt begrenset. Kunstneren styrer persepsjonen, oppfatningen, så det er kunstneren som er siste ord, og betrakteren må følge kunstnerens premisser. Så konklusjon i konklusjon, vi har sett i den fantastiske reise at selve kjernen for renessansetankegangen var den nye oppmerksomhet som ble rettet mot individet selv. Menneskesyn. Og så har vi sett at sammen med gjenoppdagelsen av den klassiske tankegang og stil som ble utviklet av antikkens grekere og romere, dannet dette grunnlaget for renessansekunst. Og selve arnestedet av Firenze, mektig handelsstad, som hadde de bankerende for Europa, Medici var bankerende for Europas kongehus og for forskjellige bystater, Mediciene ble toneavgivende for utviklingen innen kunst og arkitektur. Litteratur, filosofi ble veldig viktig, og vi så at Firenze med sine verdenskjente kunstnere, diktere og vitenskapsmenn er hovedstad for den store samfunnsendring, for den store blomstring av renessanse. Vi har Brunelleschi, Donatello, Leonardo, Michelangelo, Niccolò Machiavelli, Galileo Galilei. Så det er sentrum hvor gjenfødelse av verdenskultur fant sted. Og spredning av renessansens ideale skjer i hele Italia, i alle hoffene, med noe nytt. Alle har noe nytt. Alle har noe med scenene som har viktige, som er omringet av filosofer, diktere, matematikere. Så de tre store nyskapere av høyrenessanse, som vi har snakket mye om, Leonardo da Vinci og Michelangelo, Raffaello skal vi snakke mer neste gang, de skapte mange nye, originale og usedvanlige kunstverk, og de er helt deres universelle genier, de er renessansemennesker, og de er også veldig viktige fordi de blir modeller for det som kom etter, manierisme og førbarokk. Og barokk også. Og den venetianske skolen er også veldig viktig for utviklingen av kunst. Giovanni Bellini, Giorgione, Tizian, Tintoretto karakteriseres av en formidabel bruk av farge og lys. Husk maestri del colore. Og Andrea Palladio, alle kjenner Andrea Palladio, han studerte klassisk antikk arkitektur også gjennom synene til 400-500. Jeg leste at de søylene på det slottet, kongeslottet her i Oslo, er etter Palladio. I USA er det Kapitolet som er etter Palladios. Så Palladio har vært en inspirasjon for mange arkitekter i neoklassisisme, men også i nåtid. Og faktisk alle disse mestere har tilfelles en ny interesse for å nytolke antikken. En ny interesse for å fremstille verden og virkeligheten med perspektiv, dybde og rom, og for å understreke menneskets kraft med fantastiske menneskets skikkelser, levende skikkelser. Så mesterverkene vi så skaptes takket være mesener og velgjørere. Så derfor sier vi at det er kunst i maktens tjeneste. Så nå er det vi kommer til slutt. Jeg ville slutte med en sitat av Leonardo da Vinci. Amor ogni cosa vince. Kjærlighet beseirer alt, kan vi si. Og i disse vanskelige tider,
hvis man følger aktualitet, det er veldig viktig å tenke på amore, kjærlighet, som er alltid mulig. Så tusen takk. Grazie mille. Takk for oppmerksomhet. Ha det bra. Arrivederci. Og jeg håper dere får en fin sommer, om det er her i Norge, eller kanskje, ja, kanskje ikke Italia i år, men ja, god sommer til alle. Og tusen takk. Kanskje det er noen spørsmål? Va bene. Tusen takk, og vi ses da etter sommeren. Ciao a tutti. Grazie. Takk for i kveld.